Hvor er han? Ta bort bua, ja. Jeg sa det til deg i sted. Nå hører du. Trekker du deg unna. Ja, men hun er... Bli med meg bort. Hvorfor gjorde du sånn? Jeg gjør sånn. Ja, vet du hva meg er? Vet du hva meg er? Kjenner du meg? Nei, men han filmer med meg egentlig. Derfor du sitter på torget der, det et stort arrangement, og altså, hvorfor filmer han dit? Du har vist fingeren til meg, og med sammen noen og alt. For at vi er media, vi filmer hva som skjer. Spør du hvorfor han filmer? Ja. Ja, det vet vi jo. Du kjenner ikke meg. Nei, jeg kjenner deg ikke personlig, men jeg vet. Kanskje jeg liker for et fritt Palestina som du er? Ja, det kan du. Og vits å vise fingeren da? Kutt ut! Ja, men så slutt å vise fingeren til meg, så slapp du å få en reaksjon her. Hvilke medier representerer du? Ingen. Ingen? Nei. Folket. Ah, det er røringskompaniet som er da. Er du redd for covid eller? Jeg har covid. Ja, ah, du har covid. Oh. Det er ikke noe farlig. Det går jo. Det er åpent, fritt. Er det respektfullt mot mine medmennesker? Jeg vet at ni rødinger er livredda for covid. Hvor er han? Ta bort bua, ja. Jeg sa det til deg i sted. Nå hører du. Trekker du deg unna. Ja, men hun er... Bli med meg bort. Jeg ga deg beskjed i sted. Det var noe av det andre gangen du er på noen. Kan jeg forsvare damen min når hun blir knuffet på? Og så de tar jo angrepet. Hun har blitt slått... Jo da, hun har blitt slått ned og sparket og overfalt av gjengen der før, etter gymmen. Ja. Så da passer jeg på, og da må dere holde dem vekk. Men det handler ikke noe. De går jo og provoserer ja, hele jævla. Du går jo etter dem, det er jo det men de vil. Men de dyttet hun, så dyttet jeg dem vekk. Da må dere ta dem. Jeg er ferdig til å dytte folk uprovosert. Trekk deg unna. Fitte, Trine. Jeg finner deg senere. Svartlå noe faen. Hey babe. De som håller på att tacka sig. Nej, som får. Nej. Här gör polisen så att de tar bort mig, men de tar bort de som trakasserar. Ja, min spel ska vara snabbt. Dere som jeg skjønner fra alternativ media, nå skal dere få en tildelt plass hvor dere kan stå og filme. Nå har det vært... Du må vente, jeg er ferdig med sånn. Nå har det vært antydning til bråk flere ganger hvor dere har vært innblandet. Er du uenig? Nei. Derfor så har politiet besluttet nå at dere får en anvist plass bak din bil her. Der kan dere stå og filme. Er det mottatt? Ja, ja. Vi har jo på film alt som har skjedd, så hvordan de har angrepet oss, og dere bare latt dem holde på og holde på. Jeg har ikke sagt noe om hvem som har angrepet hvem. Det jeg ser nå er at dere har vært innblandet i flere oppviklere situasjoner her, og det er jeg ikke ønsket vi. Hva var det som ble fortalt dere? At vi kunne gå hvor vi ville. Nei, det er ikke, men det her sånn. Ja. Hva er det for noe? Jeg flirer av deg bare. Artig. Jeg synes det. Du er ikke komisk. Du er ikke et totalt misfoster som alle flirer av. Så ser du alt er det til media. Jeg synes jeg flirer av. Jeg er fornærmet at jeg flirer av. Jeg synes bare at du er en forbannet idiot, ikke han, ja? At jeg er et idiot? Jeg er en kjempeidiot. En fape. Nei, jeg er ikke så dum. Hæ? Jeg er ikke så dum. Ja, men kan ikke tese det, da? Nei, men jeg skal prøve å ta det seriøst. Hvorfor er det seriøst, da? Jeg synes ikke noe stygt om jeg vil flire. Jeg flirer av litt showet som foregår. Da må du forklare meg i humor nå. Jeg flirer. Det å flyre av. Ja. Jeg synes det faktisk. Forklare. Jeg er litt i media. Dere paranoia, sier jeg ikke. Jeg tror at alt er en konspirasjon. Ja, alt? Ja, det er alt du gror helt. Det har skjedd på noe, det. Det er kanadiske og britiske myndigheter. Og så gjentar jeg hva de sier, så sier du at... For i følge offentlige undersøkelser fra de myndighetene, så har de som har tatt vaksinen, det har du jo garantert. Du må jo ikke.
Nei, jeg så det ble ført bort. Har du en kommentar til adressavisen på det som skjedde? Ja. Vi respekterer politiets avgjørelse, for vi er jo lovlydige mennesker. Men jeg er ikke enig i den avgjørelsen, fordi vi har blitt provosert i hele dag med hyling og brøling oppi trynet og nazisvin og det vanlige. Og vi kan jo sette oss på et kontor og google og finne noe hva som har skjedd, men vi er der selv og får med oss hva som skjer. Hvorfor har du på deg sånne handsker? Det er knivsikre handsker. Det er for at i enkelte av de miljøene her, spesielt antifamiljøet, så er det, har vi tidligere hørt at det er folk som har blitt tatt med ulovlige kniv før. Så det er for at hvis jeg eventuelt blir angrepet med kniv, så kan jeg ta, eller slippe å være redd for å ta kniven da. Så det er en ren defensiv handsker. Nei, det jeg lurer på, det om dere går jo gjennom der som den gjengen står, så er det et poeng? Ja, for det er det journalister må gjøre for å se hva det er. Ja, jeg tycker det är fel därför att jag har gjort någonting. Jag stod bara och filmade sände live medan jag där någon kände sig att nej, så inte filma. Och så sa jag, jag följer bara hans krav. Det är ju en offentlig plats, jag får filma. Och så började de filma mig och jag sa, det gör inte mig någonting. Och så började någon vifta och knäsa så. Och då sa jag, det rör mig inte. Och så blev jag bort. Då blev det lite fysiskt. Det blir lite fysiskt där och jag sa jag har inte gjort någonting. Ta bort de som krånglar med mig, som attackerar mig. Nej, de står kvar. Stockholm är ju en där jag gröd och var ryggen i hvert fall. De norske patrioter som stod langs marsjrutan. För det är så jävligt svettigt. Det sista en kom samt. Hej, vad heter du? Mordi. Hæ? Mordi. Mordis? Mordi, ja. Mordin? Mordi. Og ferdig nå. Åhåhåhåhå. Her er Trondheim! Hater Sian! Han er helt hysterisk, skal ikke oppføre seg sånn. Nei, jeg bare tok av en minne, for å se hvem det var. Nei, jeg sier det, de lurte på hvordan det gikk med dere. Ja, nei, vi har det fint. Vi har finnet dem. Vi har en romantisk tur på byen i dag. En romantisk aften, møte gode venner og ha litt sånn spenning. Du er på alternativ med deg, ikke? Ja, ja, ja. Yes. Kan jeg stille deg noen spørsmål? Selvfølgelig. Ja, gjør du at jeg filmer og sånn, eller? Ja, selvfølgelig. Ja. Jeg blir irriterende, kan de behandle oss i forhold til hvordan de ikke behandlet dem som irriterte oss, eller som begynte å knuffe da. Jeg må jo få skyve vekk folk fra kona mi som har blitt angrepet før. Ja, den er så pytonfulle. Det er noe ordentlig tøse. Ja, den er drittsekker. Men det er ikke den som har bestemt det, det er politimesteren som har bestemt. De har en forening, og hver og en må gå i seg selv. Det er ingen unnskyldning. Ønsker du også å bli medlem av Alternativ Media? Se våre eksklusive livesendinger og videoer bare for medlemmer og andre funksjoner som vi er ferdig med å utvikle. Dette får du tilgang til for bare $10 eller ca. 94 kroner i måneden. Varierer litt etter dollarkurs da. Dette er egentlig hva to enkle papiraviser fra Maktmedia koster. For $20 medlemskap får du i tillegg en t-skjorte om du forplikter deg til 6 måneders medlemskap. For $50 eller $100 i måneden får du tilpasset betingelser. Dette beskrives i type medlemskap, eller tier som det kalles her på Subscribestar. Dette leser du i den enkle prosessen når du følger instruksene etter å ha trykket på subscribe-knappen. Bli medlem på subscribestar.com/alternativ-media. Bli medlem. Vi står sammen om det her. Du heter på Subscribestar. Du får även... Dette får du tilgang til for bare $10 eller ca. 90 kroner. For at du ville bli medlem, kom ihåg, tillsammans. Du kan läsa mer om det här när du har följt de enkla instruktioner som finns. Och även nyttja andra funktioner som vi håller på att utveckla. $50 eller $100 i månaden. Fuck.
Välkommen som medlem av Alternativ Media. Du kan även nyttja andra funktioner som vi håller på att utveckla.